Gode landsmøte. Politireformen har rullet ut over hele landet, og mange av oss som bor utenfor de store byene opplever i dag et fjernere og mye mindre tilgjengelig politi. Lokalt brannvesen og helsevesen må i mange tilfeller ta politioppgaver, og sånn kan vi ikke ha det. Og politikontaktene som skal komme, de kan ikke erstatte lensmannskontor. Og struktur har også noe å si for hvor politifolk bosetter seg. Som en følge av reformen ble politidistriktene enorme, og det har medført en enorm sentralisering innad i distriktene. I mitt eget fylke, Buskerud, opplever man at ressurser i stor stil blir sentralisert til politidistriktets hovedsete, Tønsberg. Det er det samme politidistrikt, men i et helt annet fylke. Så store som politidistriktene har blitt, opplever man ikke bare at det operative politiet har blitt fjernere, men ledelsen sitter også milevis unna. Det har stor betydning for kommunenes dialog med politidistriktets øverste ledelse, som både personell, ledelse og ressurser har blitt sentralisert. Dette må Senterpartiet snu. Politidistriktene må inndeles på nytt. Den tidligere fylkestrukturen er et godt utgangspunkt i så måte. En slik inndeling av politidistrikter vil sikre en jevn ressursutnyttelse, større mulighet for å styrke politiet både i byene og distriktene, og muliggjøre nærledelse framfor fjernledelse. Derfor håper vi fra Buskerud at landsmøtet kan slutte seg til endringsforslag nummer 310. Fortsatt godt landsmøte.